Hei så folkens, dette en liten info-video på at jeg skal på Spillexpo, på enda en Spillexpo, info om Spillexpo. Men jeg skal fortelle dere hva som skjer der borte da. Det kommer til å skje mye rart der, vi har blant annet cosplay, og så er det en slags Fortnite-konkurranse, og så er det LAN, og så er det mange utstillere. Det kommer til å komme masse utstillere, blant annet Elkjøp, Xbox, HBO Nordic, Santander, Dagbladet, Outland, House of Nerds, og så er det en slags landplass her borte, og så er det forskjellige høyhus, forskjellige ting da, som skjer. Og så er det også, så er det faktisk også noe games, jeg tror ikke games som kommer egentlig, og så er det forskjellige typer folkehøyskoler som skal være der, og så er det blant annet Elkjøp skal være, ja. Elkjøp har en solstein og en butikk, så jeg kommer til å titte der borte, så vi ser hva jeg har tenkt å kjøpe der. Dotko Ødger er tilbake der, og så er det også Brettspill Norge. Ja, å spille brettspill på en spillmesse er jo veldig gøyt da, for at brettspill er spill, men ikke sånn, ikke sånn animert altså. Det kommer til å bli veldig kult der, det er altså blant annet sette i gang en slags Fortnite-turnering. Men jeg har ikke meldt meg på, men jeg vil bare se hvordan de andre spillerne har gjort klart det, gjort det bra egentlig. Det blir veldig spennende å se på, og så er blant annet Newark, han kommer. Han har jeg ikke fulgt med på lenge, men han er nå en av Norges største YouTuberer, etter at PepStudies har splittet da, for å si det på den måten. Så det blir veldig mye spennende. Jeg kommer dit på søndagen, og så får vi se hva søndagen har å tilby. Jeg har ikke sjekket oss planene for søndagen, altså, men jeg vil sjekke på nå. Hvis du tilfeldigvis skal til Spillexpo på søndagen, så er det veldig heldig, for jeg skal være der. Så får jeg bare komme og hilse på oss. Tusen takk. Ja, Martin skal også være med da, hvis du skjønner hva jeg mener. Da får jeg bare ønske dere en fin dag videre, og så ses vi på søndagen. Ha det bra.